God formiddag. God formiddag. Det er jo romjul, og jeg sitter på kontoret. Og selvfølgelig så er jo ikke skriveren min ferdig med å bråke, så du får bare tåle bråket til den er ferdig med å skrive ut det som jeg skal... Jeg gadd ikke å stoppe den. Men god formiddag. Det er onsdag. Klokka mi er 11. Jeg regner med det at dere følger med, selv om ikke jeg legger ut at «Åh, nå skal jeg streame», liksom. Dere som følger med, dere pleier å vite at det er onsdager, og det er klokka 11. Så her er jeg, rett og slett. Sitter på kontoret, som sagt, og hører skriveren tikker og går. Jeg håper han snart er ferdig. Hvis du tenker sånn, ja, hva er den lyden? Jo da, det er bare skriveren min som jobber beinhardt. Jeg startet dagen, møtte med litt kontorarbeid, og da blir det litt sånn. Så der var det noe tommel opp, og der dukker den ene etter den andre opp. Overskriften min, egentlig så skrev jeg en sånn liten plakat som jeg skulle legge ut, men jeg tror aldri jeg publiserte den. Rett og slett på det at jeg har liksom titulert denne onsdagen et nytt kapittel. Og med det så mener jeg, med et nytt kapittel, så mener jeg det at rett og slett det er på tide å bla over siden og starte på et nytt kapittel og lukke igjen det som har vært der en stund. Det som kanskje man håper, leser det samme kapittelet om igjen og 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 om igjen. Det er sånn hakk i plata som kanskje for de som ikke er så veldig godt kjent og bevandret i plateverden, så før i tiden så var det i hvert fall sånn at hvis det var hakk i plata, så var det det samme som gikk opp igjen og opp igjen og opp igjen og opp igjen og opp igjen. Og det kan jo være hyggelig noen ganger, men denne indre dialogen av hvordan ting går på repeat til enhver tid, det blir sånne... noen bruker det språket til sånne loops, altså at man starter alltid, og så går det liksom mot den samme tanken, den samme sirkelen som går om igjen og om igjen og om igjen, og så starter vi på nytt neste morgen, så går den samme tanken også. Og det er det, det er på tide å starte en ny loop, det er på tide å starte et nytt kapittel, det er på tide å endre den indre dialogen, og endre mye av de måtene vi har gjort ting på fra før. Hvis du akkurat har logget deg på, eller akkurat kommet inn, så er det skriveren min som bråker. Jeg håper den er ferdig snart. Ganske mange sider jeg skriver ut. Faktisk, disse sidene jeg driver og skriver ut, det handler om livsendring. Livsstilsendring. Og jeg har vært litt opptatt av det at det er viktig å ta godt vare på både inneklima og uteklima i eget liv. Altså det indre livet, hva som foregår inni tanker, inni sinn, inni systemet, og også dette med vår fysiske kropp, vår fysiske tilværelse, alt ifra hva vi spiser fysisk, men også hva vi spiser åndelig. Og jeg har inntrykk av det at vi er en gjeng med glupske ulver som bare tar til oss ukritisk, også av åndelig mat. Og det er skremmende, egentlig, hva det gjør med oss. Vi tenker at ja, det er ikke så farlig, egentlig. Jeg kan vel høre på det, jeg kan vel se på det, jeg kan vel... Gud er god, halleluja, tjo hei. Og uansett hva jeg dytter i meg, så passer han på meg allikevel. Men det er ikke sånn det står i Bibelen. Det står faktisk det at vi skal være nøye med hvordan vi både ter oss, hvordan vi tenker. Slik en mann tenker i sin sjel, slik er han, står det i ordspråkene. Det indre, den indre dialogen, den indre prekena, det er på tide å stenge noen dører. Det er på tide å rydde litt opp, det er på tide å avslutte noen kapitler. Slutte å gå tilbake og lese de om igjen og om igjen og om igjen, kapittel om ditt liv for eksempel, hvor hvis du på en måte har mye smerte og mye vondt i den i din historie da,
Å gå tilbake og lese dette om igjen og om igjen og om igjen, og gjenoppleve disse tingene om igjen og om igjen og om igjen, det gjør ikke hverken deg eller andre noe godt i det hele tatt. Det handler om rett og slett at du må skrive nye kapitler i livet ditt. Nå kjenner jeg at jeg begynner å bli litt sånn irritert over den skriveren som bråker så fort. Jeg håper han slutter snart. Jeg håper det går bra med dere. Jeg tror det er viktig nå, altså ja, som alltid når vi står innenfor et nytt år, så er det alle sånn, å, se jeg gjør noe nytt, se jeg gjør noe nytt, ja, og Gud han skal ditt, og Gud skal datt, og sånn forskjellig. Jeg tror at det er viktig at vi velger, kanskje nesten ukentlig, å gjøre litt opp status. Henger jeg igjen i det gamle, eller er jeg på vei inn i det som Gud faktisk gjør? Det nye som han gjør, det å legge merke til det han faktisk holder på med, og faktisk henge med på det han gjør. Evangeliet har ikke forandret seg, Bibelen har ikke forandret seg, Jesus har ikke forandret seg, men det har faktisk vi. Vi har endret oss, og vi har blitt en... Åh, det var deilig når sluttet den å skrive. Det er liksom en sånn, sånn metafor og bilde på hvordan alt har maset og maset de siste to årene, og endelig nå er det over med dette bråket. Vi må ta noen viljesbestemmelser med faktisk å gi slipp på ting, også de tingene som kanskje er gode. Det står noe om at Gud han beskjærer oss, og han skjærer vekk deler av oss for at vi skal bære mer frukt. Og det å bære mer frukt, det er jo noe kanskje mange av oss virkelig ønsker oss, er at livet våre skal ha gode resultater. Det skal være mye som er positivt endret. Da. Mens vi er ikke villige til å gi slipp på noen ting av det vi har. Vi holder fast på at jeg har alltid gjort det sånn. Det er sånn vi alltid gjør. Det er sånn jeg har lært opp. Jeg snakket faktisk i går om at jeg hadde et husmøte hjemme, og så snakket vi om dette her med til jul, da. Tradisjoner, og veldig mange hadde veldig gode tradisjoner på dette med å... vi var alltid i kjerka på julaften. Og så sier jeg at jeg har aldri vært i kirken på julaften. Aldri, noensinne. Jeg har ikke vært i kjerka på julaften i det hele tatt. Og så, det var jo liksom litt sånn sjokkbølger, da. Hva? Har du ikke vært i kjerka på julaften? Hva er det for noe? Men for meg så var det sånn, jeg har aldri, det er ikke det jeg har vokst opp med. Jeg har ikke vokst opp med det, at det er det vi gjør på julaften. Og gjennom det at, altså vi hadde jo våre tradisjoner, men det var aldri snakk om å dra i kirken på julaften på noe som helst vis. Og med det så plutselig så var det sånn at jeg følte som på en måte, det var meg det var noe feil med. Det var liksom, jeg var feil, fordi at jeg aldri hadde gått i kirka på julaften. Solfrid, det må være noe feil med deg, liksom. Altså, hvorfor i all verden sånn føler man at det er noe feil med en, fordi man ikke har gjort det som alle andre har gjort? Og så kjente jeg på en liten sorg på det at jeg aldri har opplevd det, aldri har erfart det. Aldri kan huske at jeg har blitt tatt med inn i den utrolige atmosfæren da, som er, og den muligheten som faktisk kunne vært tilgjengelig da, ved å få juleevangeliet forkynt. Men så kan jeg jo lukke igjen det kapitlet der også. Altså hva som kunne vært, skulle vært, burde vært. Hvordan ting ville vært hvis og matte, dersom matte, sånn matte, slik. Vi har så mye unnskyldninger for ikke å gå inn i det livet som Gud har skapt. Vi har så mye unnskyldninger, ja, hvis bare han hadde vært sånn, hvis bare hun hadde vært sånn, eller ja, jeg husker han der religiøse fæle der, og jeg har det, altså, kan vi lukke det kapitlet, kan vi lukke den lupen som går rundt i hodet om hvis og måtte, dersom måtte, hvis bare, og heller begynne å
slutte med tåpelige unnskyldninger og gå inn i det som faktisk ligger klart og ferdig, som Gud har planlagt for oss. Ikke skylde på alt mulig rart. Ja, hvis jeg bare hadde hatt, hvis jeg var frisk, da skulle jeg tatt tak i ting. Eller hvis jeg hadde hatt en ektefelle, en livspartner, da kunne jeg gjort sånn og sånn. Hvis jeg bare hadde hatt barn, hvis jeg bodde et annet sted. Jeg skulle så ønske at vi kunne slutte å unnskylde oss, og heller begynne å gjøre det som Bibelen sier, og begynne å leve det praktiske kristenlivet uten å unnskylde oss for noe som helst. Og nå da, så, ikke sant, vi er jo fortsatt inne i en sånn periode da, av dette virusgreiene. Ja, hvis vi ikke hadde vært i det, da! Men jeg skal bare fortelle deg at det kommer en dag da du ikke er i det. Og hvilken unnskyldning skal du bruke da? Rett og slett, hvilken unnskyldning skal du da bruke for ikke å gjøre det som er rett? Det som er riktig? Opp igjennom århundrene, årtusener, så har det aldri vært enkelt å gjøre det som er rett. Men allikevel så er det mennesker som har faktisk valgt å gjøre det som er rett allikevel. Og jeg har så lyst til å skrive et nytt kapittel. Jeg har så lyst til at vi går herifra og på en måte tar opp Bibelen og begynner faktisk å leve det som er der. Og jeg har lyst til å være mer radikal. Jeg har lyst til å... ofte så har jeg lyst til å si det at det liksom, kom deg opp av sofaen. Jeg ser så mange forspiste kristne, og da mener ikke jeg kun fysisk. Men de er bare så forspiste, de er så åndelig feite, for å si det på godt norsk. De skal ha og ha, og de går på møte etter møte etter møte kanskje, eller de leser den ene boka etter den andre, og den ene prekene etter den andre, og de skal liksom, så det kommer en ny åpenbaring, der kommer noe mer. Ja, men hva gjorde du med det du fikk? Og så har vi da dette her med disse her som er nå, du kan ikke skylle på koronakiloen en gang. Så jeg kom deg i form. Jeg beklager hvis du blir fornærmet nå. Nei, det gjør jeg egentlig ikke. Så jeg kom deg i form. Altså, vi er så fullstappet at skjorteknappene sprekker så fort vi tar et åndedrag, holdt jeg på å si. Det er på tide å la ting, altså ikke bare komme inn, men faktisk flytte gjennom oss og ut. Vi får jo forstoppelse i hele gjengen, og så lurer vi på hvorfor folk ikke ønsker å ta imot den trua vi har og det livet vi har. Ja, men kan du se på oss da. Triste, sure dommedagspredikanter som er så runde i kantene og så overforspiste både på Guds ord og på mat at det... Du vet, frotseri, det er faktisk en av syndene. Oi, mistet jeg stemmen min. Det står i Markus kapittel 4. Unnskyld. Så står det, ingenting er skjult som ikke skal bli åpenbart. Heller ikke er noe blitt gjemt uten at det skal komme for dagen. Om noen har ører å høre med, han hører. Om noen har ører å høre med, spesiell setning. Hvis du har ører å høre med, og det er jo Gud som har plantet øret, han har satt det der, og han har satt det for at det skal virke, og om det virker fysisk eller ikke, om du har tinnitus eller om det er noen andre greier, så han har plantet øret der for at du skal kunne høre hans stemme. Om ikke du hører noe annet rundt deg, så skal du faktisk, du er skapt til å høre Guds stemme, du er skapt til å kommunisere med den levende Gud. Og han snakker og han taler hele tiden, men det står om noen har ører å høre med. Ikke bare om noen har ører, men om noen har ører å høre med. Han hører. Hør etter. Hør etter hva er det Gud sier. Ingenting som er skjult, som ikke skal bli åpenbart. Og jeg vet ikke, vi snakket sammen om det på husemøtet i går, og jeg kjente på det veldig at
Og jeg tror det er profetisk. Og ikke det at jeg skal kalle meg noen profet, men jeg tror det at det er profetisk for dette året som nå ligger foran. Det kom fram gjennom flere av de som var på dette husmøtet, og du kunne kjenne hvordan det at det året vi nå går inn i, det er et år av åpenbaring. Åpenbaringens ånd, det vil åpenbares det skjulte i mennesket. Det vil åpenbares ikke bare synd, men dette her med alle disse som er sånn fasadekristne, som er fasadetroende, som er fasade. Det vil åpenbares. Det skjulte livet på innsida vil åpenbares, og Kristus vil også åpenbares for så mange mennesker, både de som kjenner han såkalt, eller har kjent han, men også de som enda ikke kjenner han. Det vil være et år av åpenbaring i skriftene. Det vil eksplodere åpenbaring i Guds ord. Det vil også være at Guds ånd vil fjerne sløret ifra oss, så vi ser hverandre sånn som vi virkelig er. Og det som er skjult, som er blitt forsøkt skjult, det som er blitt holdt tilbake, det som er av hvordan Gud virkelig er, det som er blitt skjult bak fine dressknapper, holdt jeg på å si, og alt, det vil nå åpenbares. Og jeg håper, det er så som keiserens nye klær, hvis du har hørt det eventyret, hvor alle lurte denne keiseren til å tro at han hadde det fineste, som var så fint at det var helt. Og så er det dette ene lille barnet som avslører at han er faktisk naken. Og jeg tror at hvis dere ikke blir som barn igjen, så skal dere ikke komme inn i Guds rike, sier skriften. Og det at det barnlige nå kommer fram, det reine, det ekte, det åpenbares, og gjennom det så vil det avsløres, gjennom det øyet til Guds barn, så vil alt avsløres. Det vil avsløres at alt dette fine fjaset, som man tror at man har gjemt seg bak, det vil fjernes. Det vil være et år av en sterk åpenbaring. Av alt hykleri vil bli avslørt. Alt av fine fasader i alle settinger. Og også de som har forsøkt å gjemme seg inn i andre kulturer, inn i andre religioner, inn i andre andre måter å være på. For dem så vil det også bli åpenbart sannheten om Jesus Kristus, fordi at Guds folk nå blir avkledd og ikledd. Så dette året vi nå går inn i, det er enten du vil eller ikke, så vil det åpenbares hva slags gudsliv du egentlig har. Og det gamle som du har holdt på med, selv om det var bra, og selv om det er bra, det kapitlet, det vil lokkes ifra himmelens side. Og da kan du ikke holde fast på det som var, det som var så fint, det som var så flott, det som liksom var så sterkt, å, det var så herlig de møtene den gangen og sånn. Nei, Gud han sier, hele året så sier han, se, jeg gjør noe nytt. Men dette som er nå, etter ordet som jeg vil ta med og gi deg innenfor 2022, det er dette i Markus 4. Ingenting er skjult som ikke skal bli åpenbart. Heller ikke er noe blitt gjemt uten at det skal komme for dagen. Det er det ordet jeg har lyst til å gi deg innenfor det året som ligger foran. Det er det ordet som jeg tror Gud har lagt på mitt hjerte til å gi deg. Det vil åpenbares. Og det er på tide å lokke de gamle kapitlene og begynne å gå inn i det nye som Gud har skapt. Gå inn i det rommet, gå inn i det livet som han har faktisk skapt det til å være i. Gå inn i troen på en helt ny måte. Gå inn i det ukjente med den vissheten om at Jesus allerede er der, så det er trygt å gå dit. Kle av deg de gamle fillene,
Og la Jesus få lov til å vise deg hvordan han virkelig er. Alt av religiøsitet vil avsløres, og de vil rystes, og det vil fjernes. Og de som forsøker å holde fast på det, de vil oppleve at det vil bli som når du prøver å svømme med gummistøvler, du drukner. Det vil henge så hardt fast at du vil synke. Men så fort du er villig til å gi slipp på det som holder fast, så vil du oppleve at du vil komme opp til overflata, og du vil se klart igjen, og du vil kunne trekke pusten igjen. Skikkelig, ordentlig lungene for nok frisk luft. Både i åndelig forstand, men også ellers. Og folk skal merke det. Folk skal merke det. Og folk skal lure på hva som har skjedd med deg. Og når de ser hva som har skjedd med deg, og de vil spørre, så vil de ta tak i deg og spørre, og du vil kunne fortelle med renhet det som Gud virkelig ønsker å si. Ja, denne streamen ble ikke helt sånn som jeg hadde tenkt. Snakker om det med nytt kapittel, så er det med litt sånn blandede følelser, så har jeg tenkt til å fortelle deg det at jeg starter et nytt kapittel. Og det kapitlet, det betyr at da kommer jeg til å lukke det gamle, og det betyr igjen at jeg tar en veldig lang pause. Jeg vet ikke hvor lang den blir, fra det å streame på onsdagene. Og jeg vet at det er flere av dere som synes det er veldig dårlige nyheter. Og det bærer jo mye frukt, det gjør det. Men jeg opplever at jeg skal ta en veldig lang pause med det, og jeg håper heller at jeg ser deg på møtene. Jeg håper heller at jeg ser deg mer live. Det er blitt veldig sånn at man koser seg med stream, og man koser seg i stedet for å gå ut og gjøre det som Gud faktisk har bedt den om å gjøre. Så jeg kommer nok til å ha en stream innimellom, når jeg kjenner at Gud minner meg på det. Og når den blir det. Det blir nok ikke noe på noe faste klokkeslett. Det vil bli en stream innimellom, som sagt. Men jeg kommer til å avslutte dette kapitlet nå. Jeg startet med det da viruset slo ut. Og jeg ønsker å lukke dette kapitlet nå. Og takke Gud for alt det han har gjort gjennom det. Og si tusen takk for at dere har fulgt meg hele veien. Tusen takk for at dere har velsignet meg på så mange måter. Og igjen så vil jeg bare påpeke dette verset som ligger nå foran. At Gud kommer til å åpenbare sin vilje for fremtiden i ditt liv. Og så må du velge hva du gjør med det. Og sitte og høre på en forkynner prate her og der, og tenke, ja, det var bra, det var ikke bra. Det er ikke det som er Guds tanke og vilje for ditt liv. Ditt liv er ment å leves 100%. Og alt det du nå har fått gjennom både det jeg har sagt og det andre har sagt, det er på tide å leve det ut. Det er på tide å lukke det gamle kapitlet nå, og gå videre inn i det som Gud har for deg og ditt liv, og det du har. Ikke noen flere unnskyldninger, ikke noen flere hvis bare og om og sånn og slik, men det er på tide å begynne å leve det. Og når du begynner å leve ut det her, så skal du se at da vil resultatene eller fruktene eller alt det her, det vil være et helt annet. Så jeg takker for meg. Tusen takk for at dere har fulgt meg disse onsdagene, at dere har delt, at dere har vært sammen med meg. Nå avslutter jeg denne biten med at jeg streamer på onsdager. Så vil det komme en stream innimellom, ettersom Gud minner meg på hva jeg skal dele med dere. Så jeg er veldig glad i dere. Det vet dere. Det har jeg sagt mange ganger. Men jeg kan ikke bare opprettholde disse onsdagene som en sånn kosemøte på onsdags formiddag. For dere som følger meg, så er jeg reiser nordover på onsdag. Da skal jeg til Ballangen. Og gleder meg til det. Gleder meg til å møte de som er. Og så er det da møte i Harstad. Og så er det videre til Balsfjord. Og helgen etter der igjen, så er det Verdalen.
som står for tur, og da skal Bjørn og jeg dit. Følg med på solfridjepsen.no, Walking with Jesus. Og jeg har tenkt å gire ned og sette klampen i bånd og gi full gass. Livsstilsendring, åndelig sett også. I Jesu navn. Yes, så da takker jeg for meg og takker for disse onsdagene gjennom snart 2 år. Og så ses vi veldig plutselig. Ha det!